var Norges nationaldag i mandags, og i tirsdags kvalificerede han sig til finalen i Eurovision 2021. Det er selvfølgelig Tix, vi taler om, som jeg har med mig her. Velkommen, Tix. Tusen takk. Hvordan har det vært å være Tix de seneste dager? Veldig mye å gjøre. Veldig mye jobb. Og så har det vært veldig rørende. Det var en helt spesiell følelse å gå videre til finalen. Fordi det betyr liksom at mitt budskap har blitt forstått av folk der hjemme. Det var veldig stort. Du sa til meg i søndags på Turquoise Carpet at du skulle bare ha at en person ble rørt av din sang. Det var ikke så viktig hvordan det gikk i Eurovision. Men nå, der du står der i finalen, det må vel føles veldig spesielt? Jeg tror det var mer enn bare en person som følte det. Ja, det kjennes veldig, veldig spesielt. Og det beste er jo det at det viktigste for meg er at jeg skal få fremføre sangen en gang til. Så enda flere kan føle på det. Men hvordan resultatet blir i finalen, det viktigste akkurat i år, det føler jeg er å delta og spre budskapet. Det er jo en konkurranse, men det har vært et veldig annerledes år. Og jeg tror jeg kan enten dra hjem til Norge med trofé i hånden og vite at ja, jeg vant Eurovision. Eller så kan jeg dra hjem til Norge og så vite at jeg gjorde noe som betydde veldig mye for veldig mange der hjemme. Noe som var viktig for folk. Og det er vel egentlig det jeg har mest lyst til. Eller begge deler. Du tok av deg solbrillene underveis i sangen, både i Eurosemifinalen og i liveshowet. Hva var det du ville vise med å gjøre det? Alle artister i Eurovision er liksom så perfekte. Alle skal gjøre showet sitt så stort, og alt skal liksom være bare boom. Men det er ingen av de artistene her som er perfekte. Jeg synes jo, det virker sånn når jeg ser på dem også, så virker det som alle her har det, alle er helt top notch. Men jeg tror for de 200 millioner menneskene som ser på, så er det litt viktig at jeg viser det at jeg er ikke perfekt jeg heller. Og det er jo det sangen handler om. Den sangen her handler om å føle at man ikke strekker til, at man ikke er nok, og at man ikke er bra nok. Så derfor valgte jeg å vise det i løpet av sangen. Du er Norges største artist målt på antall streaminger, du vant Spellemannsprisen, du er vel så stort et navn nå, men enda var du jo veldig emosjonell da du vant Grand Prix tilbake i februar og kalte deg selv den stykke amungen. H.C. Andersen er dansk, vet du. Det var derfor jeg nevnte det. Hva er alt det her også en slags liten spark til den etablerte delen av musikkbransjen som ikke har sånn riktig trodd på deg som seriøs artist, at nå er det endelig et gjenbrudd for å si jeg kan også det her? Litt, men ikke så veldig mye, fordi jeg har spilt utsolgte konserter i 5 år nå. Så jeg har jo alltid vært der jeg skal være, egentlig. Det jeg synes er veldig stort da, er å vite at uansett hva en musikkbransje har så mange meninger om musikken din. Nei, den musikken der er ikke noe bra. Nei, den sangen der er ikke noe bra. Nei, det er dårlig låtskriving. Det var ingen i Norge som trodde at jeg kunne skrive en låt, en god låt, før jeg hadde 1 milliard streams på Sweet But Psycho. Og det er litt sånn, ja, musikkbransjen har så mange meninger om det er ikke bra musikk, nei, det der er ikke bra, nei, det der er dårlig. Men nå ser vi jo det at jeg fremfører en låt i Eurovision nå som alle i musikkbransjen hatet. De sa det her er søppel, og ikke alle, men veldig mange sa at dette her er ikke bra. Men så går jeg ut, og så spiller jeg i Europa, og så ser vi at denne låten her, som noen mener er søppel, den redder liv ut i Europa.
Det en sang som får ja vel, hvis du jobber i musikkbransjen så betyr låten kanskje ikke så veldig mye for deg fordi du hører på så mye musikk hele tiden, men for en gutt på 13 år som blir mobbet på skolen, så kan den låten her være veldig viktig. Eller for en jente på 17 år som har spiseforstyrrelser, så kan den her låten være det som får henne gjennom dagen. Og det betyr mye mer for meg enn hva musikkbransjen tenker om musikken. Jeg ville spørre, hvor mye Tix det i Andreas, og hvor mye Andreas det i Tix? Oi, nå de senere årene så har vi jo kanskje blitt det siste året har vi vel kanskje blitt vi var her, Andreas Tix, og siste året vi kanskje litt mer sånn her. Men det jo fortsatt to helt forskjellige personligheter på en måte. Andreas mer blyg, genert. Tix ikke det. Jeg minner jo kanskje, for dere i Danmark da, så minner jeg vel kanskje litt om Gulldreng. Men Tix var der før Gulldreng. 1 år før. Men Tix har tatt mye, Tix veldig, veldig fan av Gulldreng. Veldig. Og Andreas veldig fan av Malte. Og så siste spørsmål, og jeg skal jo spørre om det. Hvordan går det med Instagram-romansen med... Jeg visste det kom! Jeg visste det! Jeg skulle jo spørre. Hvordan går det med Instagram-romansen mellom deg og Effendi fra Aserbajdsjan? Nå har det jo ikke vært så veldig mye på Instagramen min i det siste om Effendi. Og det fordi nå gjør vi vel egentlig det meste privat. Men det går veldig bra. Jeg tror ingen på den arenaen jeg tror ikke det var noen som sang så høyt da Mata Hari ble spilt som det jeg gjorde fra Green Room. Jeg ganske sikker på. Og jeg tror da det ble ropt opp at Aserbajdsjan gikk videre til finalen, så tror jeg at jeg skrek høyere enn det Aserbajdsjan gjorde. Så ja, det vel kanskje det et bra svar, ja. Vi skal i hvert fall se deg i finalen igjen på lørdag, og vi krysser selvfølgelig for et bra norsk resultat her fra Danmark. Men jeg krysser fingrene mine for dere også. Det jo i kveld. Det i kveld, det det nemlig. Men vi håper at alle norske lander kommer i finalen, så vi skal ha en kjempenordisk fest. Og Tix, vi ses lørdag, og tusen takk for at du var med her hos oss i dag. Tusen takk dere. Ha det! Ha det!